Hej och välkommen till en ny episode av Kanske vi genomför det. Eller, eller som det heter i This Time Around. Vi definitivt genomförar. Nej. Oj, är du så säker? Vi genomförar. Vi genomförar heter det bara. Okej. Okay. Då kan du lage en ny intro och slänga den på någon annan. Och ja, vi har sett lite på moves och jag kan bekräfta att du kanske bara skjuter som Gunjack på Tekken 3, men jag fant något annat fett. Du kan också selvdetonere. Ja. så det alltid blir draw. Det bara exploderar så allt vi har hört. Det var en måte där jag tog pengarna dina på när du spelade var ett arcade-spel. Mm-hmm. Och det var faktiskt bara ett knapp. Det var den stora röda knappen, du kunde bara trycka den med. Och så detonator du. Det bara stod där, aldrig tryck på den röda knappen. Den enda karaktären det funkar med var Gunjack. Ja. Oh damn, oh damn. Oj, han missade ju. Okej, så han missade så mycket av det. La oss sparka han, tror jag måste han missa. Au, kom hit. Ja, lika mycket. Okej, lika med. Oj. Au. Jag tror det är lätt att vara Gunjack, för du kan bara göra detta hela dagen. Med mindre dig selvfølgelig blokker det. Heter du Harang og slår deg? Åh, kom an. Ok, nå kommer jeg! Faen! Faen! Vet du hva jeg merket når jeg var på vei hit? Nei. Det er dritmange frisører jeg har nå. Frisører, ja. Masse frisører. Veldig mange. Det er det og kebabsteder. Det er de to tingene. Det er litt som Oslo på mange måter. På mange måter er det som Oslo. Når det gjelder frisør og kebab-kjappe situasjonen, ja. Så er det veldig Oslo. Men er ikke det liksom alle steder nå i Norge i dag? Sånn egentlig? Jo, jeg tror det egentlig. Er ikke frisører overalt? Og samme med kebab-kjappe? Jeg skulle tro at vi hadde et eller annet hårepidemi. Oh god. At vi hadde en hår- og kebab-epidemi? Ja, i hvert fall en hårepidemi for alle bare. Ok, shit, åpne masse frisør så langt nå. Det er alt for masse hår her. Få det vekk. Goddammit! Og jo, fordi grunnen til at jeg la merke til det er at du merker kanskje de siste årene så har ikke jeg akkurat klippet meg og sånn dritmasse. Nei, det har du ikke. Jeg har jævlig masse hår både i fjes og på hodet. Ok, oi, ok. Og på ballene selvsagt! Stumpen full i hår! Det er en jungel der ute! Jo, fordi... Grunnen til at jeg snakker om dette her, det er en grunn, fordi hver gang jeg gikk forbi en frisørsalonga, det har alltid en hel vegg som bare er glass. Ja, det har man alltid. Det er for alle skal se hva som foregår på. Ja, vi må se hva som skjer der. Og hver gang jeg går forbi en frisør, så stopper alle som jobber der oppe, og de bare ser på meg. Jeg tenker at jeg er som en stor fisk for fiskere for deg. Der bare ser jeg bare, å faen, der går han igjen. Jeg lurer på hvor tid han skal klippe seg. Tenk å ha den skjeggen der på veggen. What? Oh. Han one-shotta meg! Med crazy moment sin! Lina, sa du akkurat, tenk å ha den skjeggen på veggen? Var det det du sa? Jo, ja, fordi... Alle frisører har lyst til å klippe meg. Ikke sant, ikke sant. Og lagre håret mitt og skjegget mitt på veggen som en trofé. Mhm, nettopp. Fordi jeg tenkte på det når jeg gikk forbi en frisørsalong i dag. Så har jeg masse bilder utenpå. Det er som en sånn wall of fame. Ja, jeg vet faktisk akkurat hvilken du mener. Ja, og så jeg George Clooney der. Og jeg tenkte, hæ? Har George Clooney klippet seg her? I know, jeg og Elisa har kommentert på det samme flere ganger, og sånn der. Jeg visste ikke at Orlando Bloom var her, liksom. Orlando Bloom bare, ok, vi må fly til Hamar, for det er på tide å klippe seg, og det er bare, slapp av, Li! Så jeg tenker at frisøren bare ser på meg og tenker, oh man, tenk å klippe han der, det må være en... Men jeg er helt enig, fordi jeg hadde jo... Du husker når jeg hadde langt hår? Ja. Ja, jeg hadde jo jævlig langt på slutten. Og når jeg da klippte meg, så var det liksom frisøren fryda seg.
Det var sånn skikkelig godt, sa han. Det var sånn der, det er så digg å se alt håret bare forsvinne. Det er et eller annet sånn terapeutisk med det, på et eller annet vis. Jeg vet ikke hvordan, men det er liksom noe ordentlig godt med det. Det er jo det. Og så er det helt vilt forskjell om sommeren, da. Det blir så sinnssykt varmt. Ja, ja, jeg nå har jeg sikkert mye skjegg, men det er mest fordi jeg fryser så jævlig kvar når jeg går ut nå. Yeah, yeah. Og jeg tenker, det er madness å ta skjegget nå. Ja. Trynet mitt kjent til å... Kom an, la meg treffe deg! Yes! Hver gang du har fjernet skjegget, så har jeg jo... Altså, jeg får traume i røsten, liksom. Å nei, der er han igjen! Neida, men du... Det må jeg få lov til å si. Du klær skjegg jævlig mye bedre enn å ikke ha skjegg. Det mener jeg. Det mener jeg også. Det kan endre, fordi jeg aldri ikke har skjegg. Jeg husker å ha sett deg flere ganger ut. Eller, to da. To ganger. I løpet av de siste 17 årene. Ja, fordi vi har kjent hverandre i 17 år også. Nettopp. Tosk. I løpet av... Jeg og Mattis har kjent hverandre her i livet. Vi vokste opp sammen i Tyrkia. Mattis lurte alltid på hva folk sa. Ja, jeg skjønner ikke en dritt, ja. Mattis bare, wow, jeg vekser opp her. Men jeg er norsk. Og jeg... Og sånn, hva sier deg? Og jeg bare, hva sier du? Jeg kan ikke norsk enda. De kalte meg hvitosten. Som man gjør i Tyrkia. Ja, for det lukta så jævlig hvitost. Det var grunnen. Og jeg var så firkant. Jeg var så firkant, ja. Det er ikke alltid med kvitosten, fordi jeg var god i lag med brød. Og bare sånn, hæ? Ok. Ok, det er den første karakteren som faktisk er nesten like svær som True Ogre. Ja. Den er nesten like stor. True Ogre bare sto der og så ikke, men han bare, kom. Stump på meg. Jeg skal vel dø, jeg nå. Og så bare flyr han vekk som Superman. Takk for at dere så på. Ha det! Ah, stemmer det. Han er... Nei, det er han ikke. What? Er det hun... Julia? Ja, jeg tror det er venner. Nei, det er ikke hun. Nei. Nei, det var ikke hun. Det var rasistisk av oss. Vi tror at alle hvite brunetter ser like ut. Nei, det er ikke rasistisk. Oi. Hva er det som skjer? Å nei, den skal drepe han. Det er så lite... Hvem er han? Det er jo han der som du kan bli. Er det ikke det? Nei, han er Dr. B. Dr. Baskanovic, eller noe. Men det er vel nå har vi kommet jævlig godt i gang. Ja, ja, ja. Fy faderne, det går jo på skinner. Så nå har vi gjort noe Brian. Brian har den badass-aste ending-tingen. Så jeg pleier alltid å runde det med han også. Å, det var den utfordrende navnet hennes igjen. Ninchan Lars. Nintendo Lars. Nintendo Lars. Hei, jeg heter Nintendo Lars. Lars. Hei alle sammen, jeg heter Nintendo Lars. Jeg har alle spillet på Nintendo som finnes, inkludert Quake. På Nintendo? Han har virkelig alle spillet. Hva som skjer med disse crazy moves som jeg driver og... Hallo, jeg kan løfte tanks og shit, men jeg klarer ikke å se på han skudd. Jeg vet ikke hva som er greia hans. Du får aldri vite det, ikke i Tekken 3 i hvert fall. Jo, du får vite det. Han er en cyborg. Åja? Ja, han er noen robot-dude, men... Men får du vite det i Tekken 3? Fordi her er greia. Jeg trodde Brian dukket første gang i Tekken 4. Ok. Og i Tekken 4 så tror jeg du får se at den liksom blir beskutt, og så ser du turen bare sånn... Ja, det får du se på Tekken 3, og jeg skyter på han så faen, og han bare... Han bare... Så det er i Tekken 3, det? Ja. Ja, ok. Ja, men da får man jo vite hva som er greia. Han er en cyborg, men jeg vet ikke noe. Han kan jo være hva som helst, egentlig, fordi... Han kan være... Kanskje han er en... For ja, se på det arret på ryggen hans. Kanskje han er en engel, og han er udødelig. Shit. Han kan være hva som helst. Kanskje han er en alien som noen har gjort shit med. Kanskje han er en mutant, sånn som han Hugh Jackman. Hugh Jackman. Hey man, Hugh Jack. Oh man. Oh. Du banket jo dritten ut av Hwarang da.
Horeang. Åh, horeang, ass. Men slår vi Eddie i neste episode? Vi slår Eddie i neste og alle episoder. Sinnssykt. Takk for at dere så på, og ha det godt. Ha det! Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du har lyst til å se mer av Kanskje jeg gjennomfører, så kan du trykke på abonner-knappen hvis du har lyst til det. Den er nederst til høyre. Hvis du har lyst til å sjekke meg ut på sosiale medier, så har du det rett over. Hvis du har lyst til å se den nyeste videoen på kanalen min, så er det den øverste venstre. Hvis du har lyst til å sjekke ut mer av spillelista du nå sa på, sjekk ut nederst til venstre.